Husker du gjørmeleiren på Forsand? Tror det var et sted langt inn i Gokk i Rogaland, i nærheten av prekestolen. En tropevarme som Rogaland aldri før hadde sett herjet leirsted i uka før landseieren begynte. De første dagene på leir var full av god stemning og godt humør. Men så kom regnet. Det hele startet med jinka-dansen. Den intense dansingen har begynt å skade underlaget. Jeg kan fremdeles høre dunkingen av jinka oppe. Millimeter på millimeter høljet regnet ned. Så mye regnet det at jorden selv ikke kunne holde på alt vannet. Bare timer etter at regnet hadde inntruffet, begynte gjørmehavnen å oppstå. I starten var alle med godt mot. Gjørme kunne vel lett bekjempes. Selv de minste barna var med på å rydde vekk gjørme. Men gjørme var ikke noe. Hverken pumpemaskiner eller fulle bøtterikker kunne stoppe de overflommende havene, som slukte leirområdet etter leirområdet. Natten kom, men natten var ikke evig. Da er vi inne fra Forsand Spa. Yes. Her er det god stemning og veldig god forhold i både boblebad og litt av hvert. Nå skal vi videre bort til spa-avdelingen.